Vi er jo glad for at det er gode spor av havneaktivitet, og de innspillene som vi har spilt inn til parallelloppdragene til de ulike teamene, og ser med spenning på å fortsette på de mulighetene som de ikke har sett. Og så har de ulike løsninger, og noen har positive sider og utfordringer i seg, men i sum så er vi veldig positivt og er faktisk imponert over det arbeidet de har nedlagt, og vi ser store muligheter også for oss på dokken. Det er ikke sikkert at vi får gjennomslag for alt vi har mener og ønsker, men vi sitter i delprosjekter, vi er med på disse bylabberne, og vi har god dialog med de som jobber med programmet og med transformasjonen her på dokken. Så vi mener at vi blir godt involvert og er faktisk godt fornøyd med den prosessen som så langt har vært. Når det gjelder den videre prosessen, så har jeg kanskje litt sånn kjedelig svar, fordi at jeg er mest opptatt av at vi skal kunne frigjøre dokken. Og da er det jo hvordan skal vi sørge for at havneaktiviteten som er her i dag får gode rammebetingelser i fortsettelsen. Ellers så er vi jo opptatt av hvilken havnefunksjoner skal være også i den fremtidige dokken. Her skal både Havforskningsinstituttet og andre inn som har havnerelatert virksomhet, at den blir en god del av den offentlige havnevirksomheten som vi skal ha ansvaret for.